mørkt, vet du, så kan du synge en sang. Så vil du merke at det er skylaget, det vil du bryte opp. Det er noe i det. Tala det ut. Jeg har noe som på en måte kjenner ligger på mitt hjerte i kveld. Så er det det som har med tro å gjøre. Og det er en sånn nøkkel. For at vi er troende. Vi har fått troen plantet inn på innsida. Og det jeg synes er ufattelig, det er at i denne boka her, så finnes det masse løfter. Jeg har ikke telt dem selv, men det sies at det skal være over 3000 løfter til Guds folk. Som han har sagt, han står bak. Når han har talt, det er noe som på en måte Gud ikke kan, og det er at han kan ikke lyge. Det er slik han kraftigt. Han er bonden til sannheten. Han kan bare snakke sant. Og så har han gitt oss Guds ord. Og alle disse løftene som jeg har snakket om, hvordan får vi tak i det? Skulle jeg egentlig bare kunne ha sagt den setningen, skulle jeg satt meg igjen. Og det er det at hvis du tror det som han har sagt, så får du det han har sagt. Så adgangen til det som Gud har gitt løfter om, det går på om du tror at det han har sagt er sant, så får du det som han har sagt. Da blir det en sannhet for deg. Ordet, det går ut, og så skaper det det som jeg nevner. Og tenk at når jorda var øde og tom, så bare talte Gud, og så stod det der. Sånn er min Herre, og sånn er min Gud. Han taler, og det står der. Og jeg synes ordet er en interessant ting, at når Gud skapte oss, når vi leser om det, at han skapte oss i sitt bilde, i Guds bilde. Så er det sånn at hva innebærer det at vi er skapt i hans bilde? Jo, det er noe at han tok en del av seg selv og puttet ned i oss. Vi har likheter med Gud. Og jeg tror at det er mye mer enn hva egentlig vi tror noen gang. Jeg synes det er litt interessant, for du leser etterpå i første Mosebok, så står det om at etter Abel ble drept av broren sin, så står det vel det at og Eva fikk en sønn som hette Sett. Eller Adam fikk en sønn med navnet Sett. I sitt bilde står det. Og på en måte, når Adam fikk en sønn, og han fikk han i sitt bilde, det betyr, tror jeg, at når han så sønnen sin, så tror jeg han så seg selv i sønnen sin. Har du sett ungene dine noen ganger at de har likhet av deg? Og noen ganger så ser du noen slags faktor som kommer frem. Og spesielt ting som, det er meg. Eller det er ekonomi. Sant? Du ser plutselig så, oi, det var det. Skikkelig tro. Og sånn tror jeg at vi er skapt i Guds bilde. Jeg tror vi har så sterke likheter til Faderen, han som skapte oss. At når han ser på meg og deg, så ser han seg selv. Ser han likheter. Og det er noe, vet du, han står at han sa at vi skal råde over jorda. Han overlot oss til å være forvalter. Til å stå over ting. På samme måte som han står over ting. Men jeg må si, når jeg leste det, at han fikk en sønn i sitt bilde, så kjente jeg, nå forstår jeg litt mer av hva det vil si at vi er skapt i hans bilde. Og vi kan tenke at Gud er sånn, og han er der, og jeg er her, og han er sånn, og sånn er jeg. Men han ser det, så ser han seg selv. Tror jeg. Så unik skapning er du. Og Gud blåste sitt liv og sin ånd i deg. Han sa at den ånd som han lot gå ut, den krever han tilbake oss. Den vender tilbake til Gud som er. I ordspråket i siste kapitlet.
Nei, predikantens bok, mener jeg, siste kapitlet. At den ånd som han gav, den søker han å få tilbake seg. For det er noe som er av ham. Det er noe evigt. Det er det som er så fantastisk med det som jeg og deg har fått i forhold til når vi ser på dyrene. Mange ting så av dyrene er jo, det går liksom, det er skapt ut fra den samme tegningen mange ganger, ikke sant? Men det finnes likheter. Og disse mekanismene, hvordan kroppen vår fungerer, det finnes likheter. Det som ligner mest på oss innvendig, så er det grisen, men det er noe han sa. Jeg får ikke håpe det er utvendig. Nei. Jeg synes det er pen å se på. Men han, men vi er, når vi får se oss på en måte i det bildet der, og forstå hva slags verdi vi har, hvor unik vi er, at vi er evige skapninger. I motsetning til et dyr, ikke sant, som er tilfreds. Hvis den på en måte har en grønn eng, og solen skinner, og det er mat, så er det 100%. Vi kan aldri slå oss til ro med det. Nesten til mer vi får av jordisk gods og nytelse, så virker det som om det mer tomt vil det bli. For det er en indre lengse som søker hele veien noe mer, og noe djupere. Det er fordi at evigheten er lagt ned i mennesket sitt hjerte. Det vil alltid være noen som strekker seg ut mot han som har skapt han i sitt bilde. Jeg nevnte at det begynner med alle disse løftene som vi har fått. Hvordan skal vi tilegne oss det? Og mange ganger kan jeg tenke gjerne det at hvis jeg er god og snill, og hvis jeg gjør alt det som er rett, og sånn at det er positivt å gjøre alt det som er rett, og ha en standard, det er bra. Men han sier, troen, ved tro, skal vi leve. I Gamle Testamentet så var det den som har lov, han skal leve etter det. Har det ingenting med tro å gjøre, du gjør det som budene sier. Det er det som kreves av det. Og det var det forresten ingen som klarte det ene, altså. De strekker ikke til. Men vi skal leve ved tro. Det er vår adgang til alt det som Gud har for oss. Her. Tenk på at det står at det finnes en hemmelighet. Gud har en hemmelighet. Han har en hemmelighet. Hemmeligheten der er Kristus. Guds hemmelighet er Kristus. Det er verdens, mange for mange, en skjult hemmelighet. Mange de går på en måte rett forbi han i det de passerer, for å si det sånn. Tenk på om det er Koran eller hvordan det er Jesus nevnt det. Men han er ikke nevnt som den som han egentlig er. Som Herre og Mester og Frelser. Mange andre har han med. Men han blir gått forbi. Men ved tro, sett den rette veien, så kanskje vi får ut av det. Nå blir alt annerledes. Når du ble frelst, i romerne så står det, vi leser det, med hjertet tror du, med munnen bekjenner du til frelse. Det er sånne kjente ord som vi alle kjenner. Romerne 7:11, kanskje. Ja? 10:9. 10:9. Titi. Låts. Der står det 10:9. På dersom du med din munn bekjenner at Jesus er Herre, og i ditt hjerte tror at Gud oppreiste han ifra de døde, da skal du bli frelst. Ser du at det består av to ting? Med hjertet så tror du til rettferdighet.
Och med munnen bekänner till frälse. Att du för att vi ska kunna gripa fatt i den frälsen som ligger där. Så må talas ut. Jag kände att jag hade det på plats i mitt hjärta. Jag trodde på allt det som Bibeln sa, att det var sant. Men jag måtte en bekännelse till för att det skulle bli en verklighet i mitt liv. Och det ögonblicket jag bekände, ja, jag vill följa Herren, jag overger mig till dig, Herre. Och det är därför jag är så upptatt av att få folk att bekänna. Därför så ber folk den här så kallade frälsesbönen. Det är så hjälpa folk att ta dessa orden i sin mun och bekänna att Jesus är Herren. Och jag var en som hade en text, jag tror det var på en bok. Och den så överskrift på en bok, och det var: det ligger ett under i din mun. Och det är en sannhet. För att vi lägger vägen mens vi går. Kör utifrån vad som blir tatt in i vår mun. Det är inte något problem att finna ut vad människa har i sitt hjärta. För det är alltså det som hjärta är fullt av, det talar munnen, inte sant? Så hvis du har lust att höra vad folk tror, så kan du höra vad som blir sagt. För det är det som är hjärta som kommer ut. Är det inte sant? Därför så är det en, därför så känner man detta här med, för exempel, som står i Romarna 12, för exempel, en att, eller två är det. Där står det att man ska få sinne vårt förvandla. Få det justerat på en måte i lodd med det som är Guds standard. Den som talar, står han talar som Guds ord. För att till mer mitt sinn kan vara på en måte vänt, på en måte justert korrekt utifrån det som är sannheten. Guds ord. Då ska känna sannheten, står det. Och sannheten ska sätta oss i frihet. Men det är en tro. Och det är en bekännelse. Och jag måste säga det att vi har jobbat otroligt mycket med dessa tingene i hemma i menigheten hos oss. Speciellt på husgruppenivå. Jag prövar att hjälpa folk att förstå att det är en makt i det ord som blir talat ut. Någon gång så tänker ni inte alltid över vad kan säga. Men det är faktiskt det som en tro många gånger. Hvis vi går till ordspråkarna. Så ska jag visa dig ett ord här. Kanske du tar det på, om det hjälper. Det har vi. I ordspråken 18:20. Ordspråken 18:20. Det verset här, det tror jag är nästan lite skrämmande. Men det fortäller så mycket. Om kan vi kan påföra oss själva, det som är runt oss, utifrån kan vi tala. Det står där: med frukten av en mans mun blir hans mage mättet. Med frukten av en mans mun. Alltså biverkningarna, konsekvenserna av det som en man säger med sin mun. På den måten så vill det avgöra om hans